Han kan ikke føle beina sine, og han kan ikke se og ikke høre. Han tror ikke han skal dø. Han kjenner jo fremdeles pulsen i halsen. Hadde han bare hatt vann, for tørsten gjør at strupen vil sprekke, og magen vrenger seg av mangel på væske. Han husker ikke hva de har lært opp til i slike situasjoner. Skal han ligge rolig? Skal han bevege seg? Skal han rope på hjelp? Slik begynner boka «Bli hvis du kan, reis hvis du må», av denne lovende debutanten Helga Flatland. En bok der hun lar oss møte ungguttene Tarjei, Trygve og Sigurd og familiene deres. To av guttene, sammen med en tredje kamerat, Christian, lar seg verve til de norske styrker i Afghanistan. Alle tre fra det samme lille bygdesamfunnet et sted i utkant-Norge. Boka er oppdelt i fire bolker, der vi følger guttenes oppvekst og innerste tanker, i tillegg til at vi opplever livet til de voksne, og får innblikk i bygde-Norges mange positive og negative sider. En moderne bygderoman som mange av oss nikker gjenkjennende til. Mesterlige skildringer av møter mellom mennesker i ulike livsfaser, ikke minst når sorgen rammer det lille bygdesamfunnet. Men dette er først og fremst ungguttenes bok. Hva er det som gjør at de velger en slik farefylt utfordring? Tre alminnelige, vellykkede gutter fra solide hjem. Ingen av dem er særlig eventyrlystne. Ingen er spesielt tøffe. Ingen er særlig politisk bevisste. Tilsynelatende en helt ukomplisert tilværelse, men med mange tumlende tanker. Tarjei, som tidlig blir fanget inn i et forventningspress fra sin far om å bli bonde, og som i tillegg bærer på en stor hemmelighet. Trygve, som tidlig blir klar over sine følelser, som man måler helt for seg selv. Og Sigurd, som blir igjen og prøver å leve det livet som forventes av han, men som knekkes av tragedien. Rømmer de fra noe? Er det enklere å dra enn å bli? Boka gir ingen klare svar, men den er et solid bidrag til å kanskje skjønne litt mer av unge gutters indre verden. Boka er fri for krigshandlinger. Handlingene foregår på det indre plan, men spenningen blir ikke mindre av den grunn. Det er vanskelig å legge den fra seg selv etter at den er ferdig lest.